episode. Mitt navn er Mikael. I dag skal jeg ta ut min Heavy Tank KV1 på mappet Jungle. Jeg er ikke den beste spilleren på dette, men jeg tror det beste, så kritikken den skal jeg nok holde. Dette det kan hende det blir litt stille av og til. Det er fordi at jeg er ganske ny til dette YouTube-greiene, og jeg er ikke så veldig god på å være sånn og snakke under videoer. Jeg føler det mye lettere når du har noen å snakke med. Som for eksempel hvis du spiller 2 mot 2, som jeg kommer til å gjøre masse på den kanalen, siden jeg har en kanal i dag med meg som heter Tobias. Jeg kommer til å legge ut enda en video i dag, der jeg kommer til å være en nabo til dem som er, men der kommer til å være med fly. Se om vi står og blokkerer på velker, ingen kommer forbi. Klarer vi å snipe han her da? Ja da, da er jeg med. Ja, nå er det da. Helt du er heit, men det er 10 minutter. Skal vi hjelpe han opp, kanskje? Ja, ser vi hvor flinke vi er å hjelpe ut lag. Dra deg ut. Ser vi russisk hestekrefter, dette er veldig bra. Ser vi får komplikammer. Det må være T-34, som er en amerikansk tank, hvis det ikke er feil. T-34 er veldig irriterende, for det er veldig vanskelig å penetrere. Finne en sånn bra plass, så klarer det fint. Nei, det gikk ikke helt skikkelig. Men reload. Jeg vil ikke da, nei. Det er greit da. Snu meg litt grann, slik at fronten står mot fronten på den tanken er veldig slitesterk. Det er derfor vi ikke treffer, nei. Vi har skadet front. Det må vi fikse. Da må vi komme litt vekk fra folk her. Så vi kan fikse det oppe. Kanskje skyter noen i minst dag. Ikke bak der. Den får vi ikke fikse. Da er vi hjemme. Bare oppe her, vi ikke blir skått. Ser det ut som jeg kommer til å gjøre. For det går bra. Alt er positivt. Sett på teknisk skade, men vi gjør det her. Men vi killer sist dag. Det er veldig bra. Kommer det et fly, innkommande. Det er ikke masse skade. Siden han har ikke bare noe mulighet til å gi en heavy tank, og de trenger mye sterkere kuler. Kom igjen, fiks. Vi beveger oss. Sånn, ja. God så ny. Det er veldig bra.
vanskelig å treffe folk på bevegelsen. Stå stille litt grann da, kanskje. Nå har vi noen på fronten her. Man tenker mye. Det var ikke bra. Åja, da var et artillery squad. Tek en god skade da, og tekker vi ut T-50. Det en light tank, men jeg liker den veldig godt, for den tåler veldig mye, selv om han egentlig ikke er så veldig sterk. Og da jeg liker på russiske tanker etter det. Det går veldig fort. Det er veldig bra. Bevegelse er noe av det viktigste når du spiller i tanks. Hvis du står for stille lenge, som jeg av og til gjør, det er selvfølgelig jeg prøver å unngå det. Det er ikke alltid så like lett. Men det blir et veldig lett mål hvis du bare står stille hele tiden. Ut gjennom denne serien, da, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, så kommer jeg til å gi sånne små tips, sånn som dette. Selvfølgelig er jeg ikke den mest profesjonelle spilleren, så ikke alt tipset, eller ikke, jeg kan ikke gi så veldig bra tips, men noen små tips har jeg der av og til. Nei, jeg vil ikke ha meg. Han er tilbake, SMI. Start bakken i veggen. Nei, han står bare camp på bakken her, han. Vil ikke noe plass. Tenker han der? Nei, selvfølgelig ikke. Jeg har nettopp fått meg en T-tank, og det irriterer meg veldig, fordi at da spiller mot folk som har veldig mye bedre tank enn meg. Selvfølgelig etter kort så vil jeg bedre tanks, og da vil det bli veldig mye lettere enn meg, men for øyeblikket så er det litt vanskelig. Ser vel ikke sånn viktig på lister her. Ja. Jeg sa det kommer til å bli vanskelig, det sier jeg snakker dette her, snakker om. Selvfølgelig, når jeg har gjort dette en stund, så kommer det til å bli veldig mye bedre å snakke om. Det kommer ikke til å være et problem, men for øyeblikket så er det et lite problem. Så vi dreier med oss et lite jungeltre. Da skal vi nett opp fly litt stund. Det er best å gjemme deg når du skal opp fly. For når du reiser på fly, så blir tanken din der nede fortsatt. Da blir det best å gjemme deg, slik at du ikke blir skutt på. Hvis du blir gjerdet, så kan du ikke forsvare deg selv. Som selvfølgelig er veldig viktig. Så skal vi ta med masse der. Egentlig, selvfølgelig er det veldig populært å begynne å skyte på tanks på bakken. I stedet for å ta disse flyene her, så kanskje vi gjør det i stedet for. Det er veldig vanskelig på en tank som får hits. Og hits da gir det litt poeng uansett. Kanskje vi skal slippe litt artillery fire. Kanskje vi vet at det kommer litt lenger utover. Denne tanken er jo ganske treig, selv om han er russisk, men det er jo på grunn av hvor stor han er og vektig, tenker jeg. Da ser vi en liten... Nei, nå har vi vunnet, så det ut som. Nei, men da tror jeg det var alt for denne episoden, og da snakkes vi etter neste episode.